Så, det som alle her inne vet, det er at vi står midt oppe i en bølge av endringsglede og endringsledelse. Og det er ikke sikkert det er dagligdags, men den første telefonen den så jo omtrent sånn ut. Og så gikk det et par år, så ser den sånn ut. Og det er jo mer datakraft i den lille hvite enn det var i den beste Mac-maskinen for bare 10 år siden. Alle vet at etter hvert som vi introduserer nye teknologier og nye teleteknologier, så møter man en del endring, man møter en del motstand, og det er veldig god argument i telefonteknologiens utvikling på at dette er det ingen som har bruk for. Fordi, som engelskmennene sa, og dette var jo han som var ansvarlig for all kommunikasjon i England for ca. 115 år siden, har ikke bruk for telefon, for vi har disse guttene her. Funker helt fint. Og den dag i dag så har vi jo ledere som sier vi trenger ikke mail, for vi har fax. Og så er noen som trenger ikke sosiale medier, for vi har jo mail. Og før hadde vi fax, det funker helt fint der også. Realiteten er jo dette, og dette vet jo dere som sitter her frivillig på en stormdag. Denne digitale transformasjonen som i stor grad er drevet av ny teknologi og mobilitet, gjør at absolutt alle begynner å bruke tablets. Jeg mener virkelig. About 4 months ago, we introduced the iPads to the gorillas. About a month after that, we allowed the orangutans to have their exposure to it through the public class windows. The orangutans were allowed to watch different videos of other animals in the park, of themselves. They could also interact with it as if it was a mirror. We could record their reactions and then turn the iPad around and show them their previous reactions to it. Right away from the orangutans, we had immediate positive response. It was really exciting to watch their amazement, their instant interest in what was taking place on the iPad. And as they started to realize that they could interact with it, it became even more positive. About a month after we gave them their first opportunity to view the iPad through the public screen, then I started working with the orangutans through the mesh barrier where I would hold up the iPad. I wouldn't give it to them. We still haven't progressed to any point like that because they're very powerful animals and they would probably destroy it in an instant. But I push it up to the mesh and then they can react. They like many of the free apps that I think children would like. They like the free apps where you can finger paint. They like the apps where you can use the drums, you know, and you pound on the drums or the strum the guitar. The music apps, Mahal, our 4-year-old male orangutan, is very interested in himself, like all 4-year-olds are. He loves to watch video of himself. He loves to watch anything that it can interact. He also likes to watch other orangutans his age. MJ, our adult female, she's 31 years old. She is very interested in watching male orangutans, which is probably no big surprise. Der har du det. Apekatter kan bruke iPad, men sjefen min vil ikke. Som jeg bare sier, dere skulle sett ansiktsuttrykkene, på i hvert fall på de damene som sitter her fremme, når denne her begynte, de var helt sånn. Hvis du går på YouTube, det gjør de jo hele tiden på jobben, så søk apes, eller monkeys og iPad, og du finner hundrevis av videoer. Og så kan du gå rundt i gangene på jobben og se hva slags IT-infrastruktur dere har. Så, neste spørsmål mitt, det er til de som jobber i bank. Hvor mange her er det som jobbe i bank, eller på en eller annen gang har jobbet i bank? Opp med en hånd, høyt og tydelig, høyt og tydelig. Flott, dette er et spørsmål kun til dere. Dette er en liten sånn banktest, BI har jo masse bankkurs. Så, hva er verdien på ett selskap, 2 års drift, 30 ansatte og 0 kroner i omsetning? Ikke 0 kroner i fortjeneste, men 0 kroner i omsetning. Hva er verdien på et sånt selskap? Bankfolk, vær så god. Ikke gi meg sånn, ja, si det. Det er jo det. Du skal si det. Kjære bankmann, jeg har et selskap, jeg har 30 ansatte, de får lønn, og ferie, og bil og bråd og sånn, og så har jeg 2 års drift under beltet, men vi har enda ikke begynt å selge noe, kan jeg få noen penger? Hva ville banken da sagt? Sorry, pal. Sorry, pal. Og der har du det. 19 milliarder kroner er fasiten. Dere strøk hele gjengen. 17 milliarder kroner var beløpet Facebook kom med. 18 milliarder kroner var beløpet som Google kom med. Og 19 milliarder var beløpet som Yahoo kom med når de ville kjøpe selskapet til Even, 23 år i USA. Som selvfølgelig sa nei takk, det blir mer verdt neste år. Hvor mange er det som vet hva selskapet er? Opp med en hånd. Herligt. Dette er jo selvfølgelig Snapchat. Og du kan si mye om Snapchat, men det er sannsynligvis ingen her inne som er i målgruppen, med unntak av kanskje Inger-Hanne og Siri, kanskje. Allikevel, til tross for norske bankers tradisjonsrike tenking, så er man da villig til å betale 19 milliarder norske kroner for et selskap som har vært i drift i 2 år. Er dette en hype? Det er oppfølgingsspørsmål til bankfolket. Er det en hype? Er hele denne digitaliseringen og sosialiseringen som Snapchat er en del av, er det en hype? Ja, selvfølgelig er det det. Du kan umulig forsvare fornuftig rasjonelt en verdivurdering på 19 milliarder kroner for selskap som har 0,30 ansatte i kostnader av 2 års drift. Men det er en del av en større trend. Og det er en del av disse 3 trendene som vi skal se på her i dag. Det første er at absolutt alt blir digitalt. Det andre er at alt blir sosialt. Og det tredje er at dette treffer også jobben. Håndsopprekning. Hvor mange her er det som drar nytte av sosiale medier i en eller annen kontekst? Opp med en hånd. Flott. Det er nesten alle unntatt. Skal vi se, ja. Jeg tør ikke si nei. Hvor mange er det som har like god sosial funksjonalitet på de digitale plattformene på jobben? Opp med en hånd. Nemlig, det kaller vi et gap. Og det er det gapet som er i ferd med å treffe de fleste av oss. Problemet eller utfordringen med dette her, det er at hvis endringstakten i selskapet vårt, eller selskapene våre, eller selskapene deres, går saktere enn miljøet utenfor, så havner man bakpå, og man blir per definisjon reaktiv. Motsatt, hvis selskapet har en raskere digital endringskraft og endringstempo enn det som skjer utenfor, så er man proaktiv, man er langt fremme. Hvordan står det til med deres selskap? Er man raskere og langt fremme på digitalisering internt enn det som er vanlig i samfunnet for øvrig? Er det noen som helst her inne som tør å si at vi er foran det gjennomsnittlige samfunnet i Norge? Det burde jo vært det. Det er et par selskaper som jeg kan nevne som fortjener å si det. Men jeg håpte vel at dere skulle sitte her i salen i dag. Hvem har lest denne boken her? 2, da er vi 2. Fantastisk. 3! Da ble jeg glad. Vanligvis er det ingen. Dette her er en av de enkleste bøkene. Lett tilgjengelig. Du leser den på et par timer. Men det er også en av de beste bøkene som er skrevet om digitalisering av alt. Og den heter Digital Disruption. Og Digital Disruption består av disse bransjene her, vet vi veldig godt, har blitt utsatt for signifikante endringskrefter. Spill online, nyheter online, reisebyrå. Hvor mange er det som går inn til reisebyrået og sitter seg ned og tar en kopp kaffe for å kjøpe flybilletter til Bergen? Det er jo ingen som gjør det lenger. Det er en selvfølge for oss at disse bedriftene og disse bransjene her er endret. Disse er de bransjer som i dag utsettes for denne type digital disrupsjon. Bank er absolutt øverst på listen. Klesbransjen, gjennom salgskanaler, og der så gjennom Dagens Næringsliv i går, at detaljhandel opplever redusert omsetning, mens nett øker 23%. Hallo, hvor har man vært de siste 8 årene? TV. Det er noen her fra Lyse? Noen her, gratulerer. Dere er fantastiske. Det at Lyse skulle være det selskapet som lanserer Norges beste nettbaserte TV-kanal eller TV-tjeneste, er det ingen selvfølge. Men at dere har gjort det med TV overalt, er helt fantastisk. Dette er de bransjene som blir truffet i løpet av de neste par årene. Olje og gass kommer til å få en enorm i fleisen når digitalisering og softwareløsninger, automatiserte systemer og roboter blir vanlig. Det er ferdig med som skjer, men det ligger et par år frem. Biler, det er flere. Hvor mange her inne er det som har kjørt en Tesla? Eksempel, det er bransjen som nå oppdager at digitalisering er ferdig med å treffe oss midt i ansiktet, og så videre. Men langt mer interessant, alt blir sosialt. Er det noen som har en sånn hjemme? De fleste av oss, i hvert fall, ja, jeg også, husker at bilder var noe du gikk ned til Japan-foto eller fotoknudsen, så kom du tilbake og så åpnet du opp, så var det 24 bilder oppi der. 2 av de var gode, resten kunne du hive. Du betalte like mye for alle. I dag så deler vi ca. 850 millioner bilder på nett hver eneste dag. Instagram 55 millioner, Facebook 350 millioner, og her kommer Snapchat, sin fantastiske suksess. De har 400 millioner bilder delt online hver eneste dag. Og så må jeg bare ta en timer til, det er jo helt sykt. Er det noen her som regelmessig snapper? Det er det det heter. Faen, se der, se der. Da var det en målgruppe likevel. Dette tallet kommer til å passere 1 milliard delte bilder i løpet av februar neste år. Og så er vi inne på en eksponentiell kurve som gjør at i desember neste år så kan det godt være at vi er på 2 milliarder. Dere husker gjerne disse. De har møtt denne. Og det er ingen tvil om at det som vi kaller den arabiske våren er drevet frem av sosiale medier. Og når norske politikere reiser hjem til Anita Kron Tråseth for å lære seg å bruke Twitter, så er det, ja, jeg skal ikke si navlebeskuende, for de gjør så godt de kan, men det er en brøkdel i forhold til den kraften som utløses av sosiale medier i politikk i for eksempel Midtøsten. Nyheter. Det er jo fortsatt, jeg vet ikke om dere har møtt opp, men det kan være at det er en bedrift her inne som har bygd sin hovedforretningsmodell rundt dette her fortsatt. Så, er det noen her fra Stavanger Aftenblad? Jeg tør ikke si det, vil ikke si det. En? Ja, så er det. Fikk du det en? Er det noen her fra Rogalands Avis? Nei, jeg tror ikke de ville bli med. Dere har sikkert sett det. Rogalands Avis har nettopp beklagt seg veldig. De er nødt til å gå ned til en 3 ganger i uken utgivelse, for de får ikke lenger pressestøtte. For 10 år siden så burde de ha visst det. Fortsatt en dag i dag så har Stavanger Aftenblad, med all respekt, Rogalands Avis, med litt respekt, bygd hovedforretningen sin rundt at folk kommer til å fortsette å kjøpe papir helt til de døde. Og så i tillegg skal vi tas betalt for at de skal lese det på internett. Lykke til med det! Fordi det viser seg det at blant de som er aktive Twitter-brukere, så er det opptil 40% som får nyhetene sine primært fra Twitter. Og gjerne de leser om det dagen etterpå i avisen, men da betaler de aldri for avisen. Og dette er litt av det som er ferdig med å skje. Når journalistene publiserer det på Twitter først, og så leverer de til desken, og så skal de redigere det, og sette det, og trykke det, og offprinte det, og kjøre det ut i buss, og så videre. Utdannelse. Dere sitter jo selv her inne. Og BI sin hovedforretningsmodell er «Pile them in and stack them high». Vi ønsker at det skal være så fullt i klasserommet at det ikke er plass til alle. De må sitte oppover langs veggene. Fordi BI har i all sin tid bygd forretningsmodellen sin rundt flest mulig folk i klasserommet. Og så kommer denne her. Dette her er en gigautfordring for BI og mange andre skoler rundt i verden. Det kalles multi-online open courses, som betyr på godt norsk, du kan ta all utdannelse gratis på internett. Og så vil mange si at jo, men du må få denne college experience med å drikke mye, og så videre. Og det kan du for så vidt fortsatt gjøre. Når man begynte på dette her, og Sebastian Trun, som er professor på Stanford, en av grunnleggerne i, eller en av de tidligere ansatte i Google, når han kjørte sitt Artificial Intelligence-kurs, så hadde han 165 000 studenter på det kurset. Og en av de beste studentene hans var en 17-åring fra Mongolia, som aldri hadde hatt tilgang på dette her, og det var gratis. Resten av utdanningsverdenen er i ferd med å oppdage dette her. Harvard, Stanford, MIT og så videre begynner alle å eksperimentere med såkalte MOOCs, og BI sier nei, vi liker det, ikke vil ikke ha det. Hvor mange her har vært og prøvd Khan Academy? Ja, herlig. Da har dere gjerne sett, eller kanskje ikke sett, at den dag i dag, hvis du har en e-postadresse, så får du ikke lov å delta. Du er nødt til å logge deg inn med enten Facebook-kontoen eller Google Plus-kontoen. Det er et krav fra leverandøren på gratis, gratis utdanning at du skal bruke din sosiale medieprofil. Og på BI så vurderte de å stenge Facebook en stund fordi studentene skulle følge med i timen. Strøm. For noen år siden så var det helt vanlig at strømregningen så ut sånn. Du fikk den på papir, i posten, og så sto det en sånn liten søyle. Gratulerer, du har brukt litt mer i år enn du gjorde i fjor. Fint. Men det som er i ferd med å komme er sosialt integrerte digitale løsninger for strømbruk, strømmåling og konkurranser for hvor mye eller hvor lite du kan bruke. Dette er et selskap som heter Energy Flare. Hvis du ser øverst i hjørnet her, så står det «Showcase your energy savings». Der kan du vise i ditt sosiale nettverk hvor mye du sparer. Og du kan ha konkurranse med alle vennene dine, du kan ha konkurranse med naboen din, du kan ha konkurranse i gaten du bor i. Og du får et system for intelligent og sosial strømsparing. En liten detalj. Hvordan tror dere det gikk med dette selskapet etter ett års drift? De møtte banken. Tror ikke på det, vil ikke ha det, og det er i hvert fall ingen av strømprodusentene som vil ha det, for de lever av å selge mest mulig. Men så er det igjen fantastisk med våre venner i Lyse, når de da lanserer Smartly, at på et eller annet tidspunkt så kommer dette til å bli vanlig. Det er ikke sikkert det kommer i år, det er ikke sikkert det kommer neste januar, det er ikke sikkert det kommer i februar, men det kommer til å bli vanlig at vi kan dele strømforbruk og strømkonkurranse i sosiale nettverk. Bank, hallo. Hvis du vil ha lån, gå og still deg i kø og få møte med bankdirektøren. Han eller hun kan da vurdere sammen med kredittutvalget hvor mye du får lov å få, og sånn har det alltid vært. Så kommer den. Dette er Arne Krokan, professor på NTNU og professor på BI, som sier at det er en selvfølge, det er helt opplagt, at relativt snart så vil dine Facebook-venner gi deg rentevurderingen. Så, bankfolk. Hva tid får vi det på Stavanger-kontoret? At to amerikanske bedrifter som allerede begynte å levere dette her som en tilleggstjeneste til amerikanske banker. Og for at Norge, som er såpass langt fremme digitalt, så er det en selvfølge at dette vil vi ha. Og så må du da slette de dårlige vennene dine på Facebook. Og så har vi denne her, fordi Stavanger de siste 40 årene har jo vært en kjempesuksess på grunn av at vi klarte å borre i Nordsjøen og ta opp olje trygt. Og da er det helt naturlig at vi også gjør det samme i verdensrommet på det som kalles asteroid mining. Det høres bedre ut på engelsk enn på norsk. Eller asteroide, gruvedrift og borreoperasjoner. Og de ser sånn ut. Dette er selskapet Deep Space Industries, som er et av veldig mange selskap som begynner å utvikle forretningskonsepter på boring av asteroider i verdensrommet. Og det er jo noen millioner av de. Så det store problemet er hvilken skal vi velge? Så når du da kikker ut og du ser på Nordsjøen, så er den ganske stor. Og kikker du ut i verdensrommet, så ser du ganske mange av disse asteroidene. Hvilken skal vi velge? I gamle dager så ville disse fire gutta her, såkalte eksperter, satt seg ned på en datamaskin og prøvde å finne det ut. Og så kom denne pressemeldingen for 2 uker siden. NASA og Planetary Resources, som er kanskje verdens kuleste selskap akkurat nå, finansiert blant annet av Google og Richard Branson, sier «Vi aner ikke, har ikke snøring på hvilke asteroider vi skal prøve oss på først». Så vi spør de andre. De annonserer verdens første asteroid mining crowdsourcing-konkurranse, som går ut på å skjære alle sammen i hele verden. Hvilke asteroider skal vi ta først? Og så lager de dette her til en online konkurranse med helt åpen data. Så må jeg jo si at det er veldig trist med Noreko, som gikk på en smell. Når jeg spurte dem for halvannet års tid siden, kan dere ikke bare legge ut all feltdatene og la resten av verden komme med forslag til hvor dere skal borre, for dere klarer det jo tydeligvis ikke selv. Dere vet jo svaret. Så, disse bølgene her, masse gøy, de kommer på jobben. For hva er det som er ferdig med å skje der? Dette er jo den måten de fleste organisasjoner tror at de drives. Dessverre er det ofte sånn de ansetter og bygger opp og strukturerer. Og i en sånn verden så blir det fryktelig vanskelig å gjøre sosiale medier. For noe av det første som skjer når du introduserer sosiale medier på jobben, det er at informasjon er makt, blir utfordret av deling. Så bedrifter kan velge. Man kan være strategisk reaktiv. Vil ikke, vi har fax, vi har fått mail, det får holde. Og ideen om at de ansatte skal ha tilgang til kritisk styringsdata, som er viktig for ledelsen, den er helt fjern. Så har du den gjengen her, og dette er dessverre mye av oljebransjen i dag, har ikke råd. Vi er opptatt av kostnadskutt, effektivisering. Vi kutter kostnader så mye som vi klarer, og bruker tid og penger på nye digitale samhandlingsløsninger, ser vi ingen verdi i. Men så har du disse her. Dette er en spennende gjeng. Dette er bedrifter som ikke helt vet hva de skal med det, men de vet at det er viktig, og de har lyst til å lære underveis. Og de ønsker å bruke sosiale medier og samhandlingsplattformer på jobb for å skape en fleksibel, nytenkende kultur. Og jeg gleder meg veldig, Frode, for jeg mistenker at det som SB bank har begynt å jobbe med, faller i den kategorien her. Og så har du den siste gjengen. Og der har du bedrifter som for eksempel Snapchat, som bruker sosiale medier og sosiale teknologier til å skape helt nye selskaper og helt nye bransjer. Er du på denne siden, så er du grunnleggende reaktiv. Vil ikke, selv om resten av verden så tydelig begynner å bruke det. Og er det på denne siden her, så sier du, vi vet ikke helt hvordan vi skal bruke det, eller hva verdi, men vi tror at dette er noe for seg, og vi ønsker å være de som prøver, og de som er innovative på disse teknologiene. Og skal du lese en ting i dag, så er denne rapporten her. Edgar, hvor sitter du? Unge mannen her, han er en av flere flinke folk i Capgemini Consulting. Capgemini og MIT har skrevet en fantastisk rapport om hva som skjer med digitale teknologier i dag i arbeidsstedet. Og det første de sier, det er at 78% tror at digital transformasjon, dype, varige, signifikante endringer, sånn som for eksempel Stavanger Aftenblad sliter med i dag, 78% tror det kommer til å treffe dem i løpet av de neste 2 årene. Og når du vet hvor lang en budsjettprosess er, du vet hvor lang en beslutningsprosess er, så betyr det at dette er noe du må jobbe med i dag. Dessverre, 63% sier at det går for sent, og vi bruker alt for lang tid. Men det er håp, for faktisk så er det 1 av 3 sjefer som vet hva de holder på med. Eller du kan se på rapporten annerledes og si at 2 av 3 toppledere har ingen tydelig visjon, ambisjon eller målsetning med det digitale arbeidet. De vet at det skjer noe hos IT eller hos marked, men for administrerende direktør så er dette ikke en agenda. Punkt i det hele tatt. Det er litt trist, men hovedgrunnen til at det går tregt, det er dette her. Knapt 1 av 10 bruker disse nye digitale teknologiene til å lage ny business. Og kanskje det er en av nøklene for de av dere som skal hjem og jobbe med dette hjemme. Hvordan kan vi bruke disse samhandlingsformene, kommunikasjonsformene, inn i forretningsmodellen for å øke businessen? Og tilbake til Stavanger Aftenblad, med all respekt. Av alt man kunne gjort her i verden, så kan man sannsynligvis gjøre mer enn det man har gjort i dag. Jeg håper det kommer. Og til Rogalands Avis, som er så grunnleggende reaktiv at de hadde knapt en webside, kanskje det er for sent allerede. Så, dere som sitter her, hvordan er dette for dere? Når du sammenligner med dette selskapet her, fordi Starbucks er kanskje verdens mest avanserte digitalselskap som ikke har noen ting med digitalisering å gjøre, for de selger bare kaffe. Akkurat som avisene bare selger aviser, og så videre. Men realiteten er at Starbucks har blitt kåret flere år på rad til verdens mest avanserte consumer company. Og med klar margin for førsteplass i sosiale medierangeringer. 2009 gikk selskapet på en smell på børsen, og de oppdagte at vi er for sent ute, vi er for langt bakpå til denne digitaliseringen som er i ferd med å skje. De ansatte en egen Chief Digital Officer, som skulle jobbe på tvers av alle avdelinger. Den dag i dag så får Starbucks ca. 10% av omsetningen sin gjennom mobile betalingsløsninger, det vil si apps, som faller utenfor bankenes betalingssystem. Et samarbeid med Google som ligger i bakkant. 10%, og det øker eksponentielt. Så Starbucks sier det, at i løpet av nær fremtid så vil 25% av omsetningen vår skje gjennom mobiltelefonbetalingsløsninger, som bankene ikke har fått med seg, så vi må gjøre dette på egen hånd som Google. Og dette betyr blant annet at hvis du står i køen på Starbucks, at 10 stykker foran deg, så gidder du ikke vente til du kommer frem i kassen for å bestille. Du bestiller på appen, og når kaffen din er klar, så går du forbi hele køen. Det er en selvfølge. En annen ting som Starbucks har gjort, det er å bruke åpne, eksterne samhandlingsplattformer og si, kjære kunder, hva kan vi gjøre for å bli bedre? Og i løpet av de årene de har kjørt denne såkalte IDStorm-plattformen, så har de fått inn 155 000 ideer, og de har implementert 277 av disse frem til i dag. Og de sier det, vår tette dialog med kundene er den viktigste driveren for hva vi skal gjøre for å utvikle vårt digitale tilbud. Og dette er IT-strategien deres. Når spurt av Business Week, hvordan tenker Starbucks sin IT-sjef for digitalisering, så var dette svaret. Og bare smak på det et øyeblikk, og tenk på egen virkelighet. We brainstorm at the edges of what's possible, and then we ask, hva er det mest magiske, det mest innovative vi kan gjøre? Hvor mange er det som har en sånn IT-strategi planta inn i hodet og hjernen til IT-sjefen? Vi har en hånd der. Flott, hvilket selskap kommer du fra? Oljedirektoratet. Flott, gratulerer. Så hadde vi en hånd til rett på siden. Var det alene? Gratulerer. Jeg skulle jo likt å ha alle disse IT-sjefene på kurs her, og så skulle vi lært i disse her. Men det kommer primært ifra han, karen her. Dette er Howard Schultz, som sier at for å få til en sånn digital transformasjon som Starbucks står midt oppi, så krever det en fantastisk strategisk tenking, en disiplin i gjennomføringen, og ambisjoner, og det er kanskje hovedordet, ambisjoner på å utfordre det som er vanlig i dag til noe helt annet. Og igjen, Lyse, Altibox, Smartly er kanskje et av de selskapene i regionen her som er flinkest til dette. Dessverre, for mange av dere, så har dere ikke toppsjefer som bruker dette språket. Men da sender du på kurs med BI, så fikser vi det. Og så da trekker det ned til dere. Rapporten fra MIT og Capgemini sier følgende. Hovedgrunnen til at det er vanskelig å få bedrifter flest med på dette her, det er at det er ingen burning plattform, eller det er ingen sterkt og brennende behov for å gjøre det. Stavanger Aftenblad har gjort en fantastisk digital endring, men det har kanskje vært litt sent, det har begynt de siste 2 årene. Første nettavisen til Stavanger Aftenblad, noen som vet hvilket år den kom? Vi kan ta det som et Twitter-spørsmål. Hvem vet hvilket år Stavanger Aftenblad sin aller første nettavis kom? Du kan google det, men det er juks. Hva tror dere? 2001 er sagt. Lenger tilbake. Det moderne internett, sånn som vi kjenner det i dag, det kom i 1993. Det hadde vært siden slutten av 60-tallet, men sånn som vi kjenner i dag, 1993. Stavanger Aftenblad lanserer sin aller første nettavis, fantastisk tidlig, i 1996. Og det skal de ha kredd for, og så glemmer de å ta seg betalt frem til i dag. Og de siste 2 årene så har avisene erkjent at opplagstallet har gått så dramatisk ned at vi må gjøre noe. Og det er hovedgrunnen. Bedriftene føler ikke sterkt nok at de må gjøre noe. Deretter så treffer virkeligheten. Virkeligheten er, vi har ikke tid, og lederne våre som tar beslutninger, de kan ikke, og de forstår ikke dette godt nok. Knekk de 2 grunnene, så faller mye på plass. Hvor mange er det som har den på jobben? Smakbordet, digital endringsglede. Jeg ble helt lykkelig av disse greiene her. Altså, dere som får høre Frode om et par minutter, og han personifiserer jo dette på en fantastisk måte. Og det teamet som Frode har, hva heter hun ene som jobber hos deg med mørkt hår? Rødt, Sofie. Sofie. Har dere møtt Sofie? Hun er helt fantastisk. Hun har digital endringsglede så vanvittig at det er helt utrolig. Hun burde jo fått lov å være der og stått her på siden av meg i dag. Så, hvor mange av dere har det på jobben? Fordi når du ser på endringsledelse, så kan du gå ned i kjelleren. Endringstretthet, endringskynisme, og til slutt, men det er sjelden i Norge, aktiv motstand, så brenner vi biler og dekker på parkeringsplassen. Det er ikke så veldig vanlig her. Det som er nøkkelen for dere som sitter her inne, det er å klatre oppover. Vi trenger å lære oss endringskompetanse, grunnleggende intellektuell forståelse. Det kan du lese deg til. Vi trenger endringsvilje, og det begynner stort sett i IT og i toppledelsen. Og så trenger vi å utvikle endringsglede rundt denne digitale endringen som vi står oppe i. Og det skal dere få se om 3,5 minutter. Så, noen tips helt til avslutning. For det er fort gjort å høre om alle disse og si, ja vel, hva med oss da? Punkt nummer 1. Enhver bedrift i dag er nødt til å ha en dedikert digital strategi. Det spiller ikke noen rolle om du er oljeselskap, om du er et operatørselskap, om du er en avis, kanskje litt sent, eller et rekrutteringsbyrå, eller en TV-kanal, og så videre. Alle må ha en digital strategi, og ideelt så går den inn og ser hvordan kan vi forandre forretningsmodellen vår, som gjør at vi tar i bruk ny teknologi for å utvikle en ny business. Nummer 2, vi trenger sånne som Frode. Vi trenger digitale ildsjeler som brenner for dette, og som kan få andre til å brenne for det. Punkt nummer 3, få med dere HR-avdelingen. Vi trenger masse trening og opplæring. Og jeg tror personlig at mye av grunnen til at mange toppledere er litt forsiktige, det er fordi de forstår det ikke, de mestrer det ikke. Og så har de gjerne en sønn som er mye raskere på Twitter enn de er selv, derfor så liker de heller ikke. Men du trenger å ha de med, for du trenger å ha, om ikke administrerende direktør, så i hvert fall et knippe toppledere som går foran og bruker mikroblogger, og bruker poster, og legger ut bilder av seg selv på jobb. Men i bunn og grunn så trenger du faktisk en helt ny ledelsesmodell. For det vi ser, at de bedrifter som virkelig tar i bruk digitale teknologier, det utfordrer så mye den klassiske lederrollen at vi utnytter kun brøkdeler av potensialet som ligger her. Anbefalt lesing for de som ikke har lest det ennå. Den boken her av Charlene Lee er den absolutt beste boken som er skrevet om hvordan få ledere til å ville å ta i bruk digitale og sosiale medier. Og hvis du ikke vil lese denne her, så er du hjertelig velkommen på et av våre kurs. BI kjører massevis av åpne og bedriftsinterne program på akkurat dette her. Dette programmet her er på 3 dager, så lærer du alt dette. Men nå har du lært det på 35 minutter. Tusen takk!